Også i år ble det ny deltakerrekord i hytteplan Mila. Det er drikke når du kommer i mål, det er boller og kaffe og solbærtoddy og smultringer, ikke minst. Inne i Holehallen også. Det ble en våt dag for de som skulle ut og løpe. Først ut var de som løp uten tidtaging. Ta og føle på. Sitter en spenning i startområdet her nå. Og for de som ikke fikk med seg det, der gikk startskuddet for første distansen i eller første. Mens trimmerne var ute og løp, så dreiv resten av løperne og gjorde seg klar eller slappa av inne i hallen. Ja, da nærmer det seg start. Nå gleder du deg til å løpe? Ja, jeg gleder meg veldig. Du blir ikke skremt av været? Nei, da, det gjør ikke noe det. Det er bare det utenpå som ikke tåler vann, det innenpå tåler vann, det vet jeg. Hva regner du å løpe på? Jeg vet ikke, men alt under en time er helt ordentlig for meg. Bare for å være med, så. Lykke til, da. Gleder du deg til å ut og løpe? Ja, jeg gleder meg veldig. Se frem til løpet. Hvilke tid forventer du i dag? Jeg håper på å løpe under 50 minutter, så får vi se hvordan det går. Siste løp var 51-53, så ja. Ja, da har jeg finnet noen litt yngre løpere. Først få navnene deres, ja. Martin, Jostein. Ja, Martin og Jostein, har dere løpt mange 10 kilometer før? Jeg har løpt kanskje 6. Dette er mitt første løp. Gleder dere til å ut og løpe i regnværet? Det blir sikkert gøy når vi kommer i gang. Det blir gøy. Hva slags idrett driver dere med? Akkurat nå så driver jeg bare med skiskyting. Ikke bare det, da? Nei. Jeg spiller mest fotball. En skiskytter og en fotballspiller som skal ut og løpe. De skal følge litt med de gutta og se hvordan det går. Ja, jeg sitter her med en skikkelig veteran. Han er jo på omtrent det som er av mosjonsløp her i distriktet. Gleder du deg til ut og løpe igjen? Det gjør jeg bestandig. Stammer hva slags vær der, så det gjør jeg faktisk, uansett. Tida, er den viktig? Tida begynner å bli mindre og mindre viktig. Begynner å skrante litt med et bein, eller kanskje to, men særlig ett. Så jeg synes det er artig å være med, og er godt fornøyd når jeg kommer i mål og ikke har veldig vondt i beina, og kan gå noenlunde dagen etter. Da er det samme med den tida, egentlig. Frem til 2,5 kilometer så har det skilt seg ut en gruppe på tre løpere. Musail Temesgen, Mesfun Tesfaye Johannes og Thomas Beckerett. Men like bak ligger det en seksmannsgruppe med Eirik Gramstad, Erik Senorski, Rolf Steier, Asbjørn Ellefsen, Marius Vedvik, Ørjan Grønnevik. De er ikke lenger bak enn at de er i grei kontakt med de tre foran. Et stykke bak seksmannsgruppa kommer Rune Fenne Halsene. Blant kvinnene har Caroline Bjerkeli Grøvdal som venta tatt ledelsen. Miraf Bata henger fortsatt brukbart med. Bakover til Annie Bergsager er det noe lenger. We'll be right back.
Og bakover etter de beste, der kommer alle de som gjør hytteplanmila og andre mosjonsløp til en viktig aktivitet. Det her vi finner mosjonsløperne, de som setter inn et viktig innskudd på helsekontoen i løpet av denne dagen ute på Holebygda. Da kan dere nyte synet en stund av masse spreke folk som er ute og løper hytteplanmila 2012.
Løperne nærmer seg Steinsletta og halvveis i løpet, og her skjer det en utvikling i teten. Og etter hvert som løperne tar seg opp Selteveien, så er det tydelig at det er Musail Temerskén som kommer til å gå av med seieren i dag. Caroline Bjerkli Grøvdal har et solid forsprang, og det går fort. Det her kan bli ny løyperekord. Hvor dere har mulighet til å se hvilke tider dere har oppnådd. Men 45 til 49 år.
skal også komme til mål, og så får dere trekke av i forhold til den egne blokker, og det som er både på resultatlistene, det er litt på liste, så vil dere da få vekk på tiden deres, og ikke vekk på fordelse. Som vi var inne på tidligere i dag, tider er forholdsvis viktig når man er ute og løper, det er liksom en av de tingene. Og nok en applaus for de norske jentene. Så betyr det at på andre plass kom det svenske laget, som består av Meraf Bata, Emilia Olin og Johanna Appelryd. Det norske laget, det er Asbjørn Pedersen, Ørjan Grønnevik og Mesfun Tøsefø Johannes. På henholdsvis tidene 29.33, 29.37 og 29.46, og totaltiden 1.28.56. Og da på andreplass i landskampen, våre svenske venner, og der består laget av Musael Temesgen, Erik Senorski og Carl Borge, og totaltiden for det svenske laget 1.32.36.
Gratulerer med innsatsen. Takk for kampen, og vi ses igjen til neste år. Ny landskamp. Gratulerer med innsatsen, gutter. Kjempebra løpt. Her blir det nye løyperekorder i fremtiden. Det kan vi være forberedt på. Og så, mine damer og herrer, vinnere av kvinneklassen i dag med suverent ny løyperekord på 31 minutter og 46 kjappe sekunder. Fra sportsklubben Vidar, Caroline Bjerkli Grøvdal. Fra Helle IF på tiden 29:19, Musael Temesgen. Tusen takk til dere, gutter, og tusen hjertelig takk til alle som har vært med på å gjøre dette her til en fantastisk løpedag her på Hytteplanmila. Til alle deltakere, til supportere og til funksjonærer.
Takk for fabelaktig innsats, og så ses vi igjen om ganske nøyaktig et år til Hytteplanmila 2013 med rundt 1000 deltakere, håper vi da. Tusen hjertelig takk, god tur hjem, og ha en fortsatt fin løpsesong.